Datacall AS har i over 30 år installert og gitt service på porttelefoner og dørvideo over hele Østlandet. Vi er stolte av å være agent for den tyske produsenten STR Elektronikk, som er viden kjent for sin solide kvalitet. Den høye kvaliteten på produktene, kombinert med vår lange erfaring, gjør oss til et trygt valg for deg som ser etter en leverandør av porttelefoner og dørvideo. Kontakt Datacall AS for et uforpliktende tilbud.